Driver med sykling i 6 år nå. Noe av det jeg liker godt ved sykling er nye opplevelser, adrenalinet og samholdet med andre du er på tur med, da. Vi gjorde en fotoshoot med lokalaviser når vi skulle hoppe over en vei. Og i den ene landingen der, så gikk det galt. På intensiven så var det mye sykepleiere og leger. Det at det gikk så bra med meg er ikke flaks. Det er definitivt på grunn av flinke folk som var til stede etter ulykka. Intensivsykepleiere, det er folk som vet hvor lite som skal til før alt går galt, og hvor mye som må til for at alt skal gå bra. Og akkurat nå så trengs det flere av dem. Gå inn på nsf.no og se hvordan du kan bli intensivsykepleier.